Velkommen til Røverkjøpet. Vi har lagt ut et tilbud som er alt for godt til å være sant. En iPhone til 10 kroner. Ja, det er så billig at du kan ikke bare bla opp for å få det tilbudet. Du må gjøre deg fortjent til det. Mm-hmm. Så vi har festet telefonen på ryggen til Norges beste sumobryter. Vi spiller sumobil. Dagens deltaker er hun her. Ja! Og hun her. Har du et bryternavn? Reggie. Ok, Reggie. Er du klar til å møte Grizzly? Jeg har aldri vært mer klar i hele mitt liv. Hvor mye betyr denne iPhone for deg? Jeg har dårlig råd, så jeg har bursdag i dag, så det er greit å få en ekstra presang. Du har bursdag i dag? Yes. Ok, lykke til. Takk. Reggie, er du klar? Du har 30 sekunder på å få tak i telefonen fra nå. Du tar litt på baksiden. Husk at den er bursdag, Grizzly. Gå raskere rundt. Tiden er ute! Ok, Reggie, det gikk ikke. Nei, det er hardt liv. Har du et bryternavn, eller? Miss Danger. Er det lenge siden du hadde kroppskontakt med en mann, eller? Ja. Det blir litt godt også, det her. Det blir godt, det er kjempegodt. Ok, Miss Danger, er du klar? Ja. 30 sekunder på å få tak i telefonen fra nå! Kom igjen! Kom igjen! Du kan gjøre det! Kom igjen! Se på, ikke gi deg! 10 sekunder igjen! Åh! Okay! Har han gjort? Ja! Ja! Gratulerer! Takk! Ja, du har fått en splitter ny iPhone til 10 kroner. Yes. Det er ikke verst. Pluss at du har banket en sumobryter. Enda bedre.